Vanligvis kan mekanisk potensiell energi omdannes til bevegelsesenergi eller andre energiformer. Tommy, skru av telefonen i timen. Tiden er inne. Tiden er inne? That's good. Okay. Okay. Denne melken var noen som satt igjen når faren min gikk på skole. Du kan si at jeg skrev på sånne små hilsener. Det er her. Var det ingen som åpnet den før? No. Hvorfor nå? For 30 år siden var noen som skrev inn en beskjed om at den må åpnes nøyaktig 14.00 1. oktober 2015. Men... det er jo nå. Ja. Ja, men dette blir et fantastisk eksperiment! På med vernebriller! Message from the future. Whatever you do, do not try and... Ja, det var bra å gjøre vernebriller.